Kort informasjon før vi begynner. Negative kommentarer har og blir slettet. Det er på grunn av å provosere enda mer til deg som skriver kommentarene. Og fordi at de liker å ha det fint orden i kommentboksen. Takk. Og velkommen til 40. Movie 4, der vi skal snakke om sosser. Ferdig, for at de fikk faktisk ikke inn bildet av virkelige sosse. Og vet du hva? Det beviser bare en ting det. Sosse er faen ikke selv, Ronny. Det offres som noe helvetes fjortisfett da. Det er fullt opphengt i kleet, sminke og hvordan de ser ut på så her helvetes fetthåret deres. Dere gjør med faen med kvalm. Eller rett og slett, dere gjør faen med hele Norge kvalm. Og hva har sossene til å si i sitt forsvar? At de er misynnelige på dere? Pff, jeg må nok skuffe dere der, ja. For at de er faktisk bare en stakkars liten taper som ser ned på de fleste. At de kommer til å bli single resten av et liv. Ja, ja. Så er jo de fleste kvinnfolk av dere fjer brøddomme fjortisfett og som ser... Altså, jeg ser ikke ned på andre folk. Det er heller så, det er andre som ser opp til meg da, kan du si. Faen, sosse, altså. Jeg hater her. Jeg blir faen med så kvart du er. When you feel you're